Hei! Da skal jeg vise leiken, elefanten og sommerfuglen, som en slags måte å lære valstakt på. Ja, det begynner med at den får klappe valstakten, som da gjør man 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og da kan man sette på musikken til den sangen som heter Anne flyt på staulen, og gjøre det her klappinga til den. Bjøllene opp med vender, opp med på staulen sender. Her framme vonder i veili, her framme blom og smyre i li. Bjøllene opp med vender. Og så lærer de, eller etter det, når de har kjent på det litt, så lærer de elefantstega først. Og da må jeg gå litt lenger unna. Og da sier jeg at da gjeng du når du klapper på låra. Så da blir det altså, samtidig som du klapper, så gjør du altså et steg på eineren da. Bjøllene opp med vender, opp med på staulen sender. Så ett steg på første slag i takta, samtidig som de slår på låret. Når de har fått prøvd på det, så kan de få lov å gjøre sommerfuglen, og det er på alle stega. Så da blir det bjøllene. Når de har fått prøvd på både elefanten og sommerfuglen, så kan de enten skal de egentlig bytte på, ikke sant? Kan bytte på at den tek første linja på elefant for eksempel, at den bare skriker ut. Ok, deler de to. At noen er elefanter og noen er sommerfugler, så kan elefanten, når du sier elefant, så kan elefanten gå lune opp med vender, opp med på staulen sender. Og så sier du ok, sommerfugler, og da er det sommerfuglene som Og så er leiken slik at elefantene skal prøve å ta sommerfuglene. Og da blir du selvfølgelig diska hvis du ikke følger takta. Så du kan ikke ta mer enn ett steg, hvis du er elefant. Og så blir du til slutt forhåpentligvis en sommerfugl igjen, eller så blir alle elefant der. Og da blir det litt kaos, men ja, det kan bli veldig gøy, tror jeg, hvis de først fått inn takta og skjønt at må huske at de må bli diska liksom, hvis de ikke følger takta. Ja. Hvis du ikke vil ha så mye kaos, så kan du bare få hele flokken til å veksle mellom gjøre sommerfugler og elefant, sant? At du setter på sangen, og så tenk med, ok, den er først elefant. Bjøllene opp med vender, opp med på søren, sender sommerfugler, til frem med hele sommeren blir, elefant. Bjøllene opp med vender, du ru ri ru ri. Og så er det jo sånn at ja. Og så er det jo sånn at så må man jo slippe opp klappinga, så man trenger ikke gjøre klappinga hele tida. Poenget er jo å lære å gjøre det uten, sånn, selvfølgelig. Ja. Sånn var det.